Gratulerer med dagen. Og gratulerer med dagen og velkommen hit til oss, Amund Kari og Amund Emil. Takk for det, takk for det. I år så blir det etter to år endelig en normal 17. mai-feiring igjen, og annerledes enn det har vært de to siste årene her med restriksjoner. Familien deres har lange tradisjoner når det gjelder 17. mai og 17. mai-feiring. Hvordan blir det i Voldsdalen i år, Kari? Ja, i år så kommer i hvert fall tre av barna våre, den fjerde i Oslo, med sine efterkommere, så vi blir nå en stor gjeng da. Vi er fullt hus, Amund? Ja da, fullt hus. Det blir det. Hvor lenge har dere holdt på med det der da? Nei, det, jeg kan ikke huske når vi begynte med det. I hvert fall siden vi kom tilbake fra Sverige i 58, da bodde vi i Parkgata 2 år. Og siden det har vi i hvert fall møttes da dem som var. Men da var jo barna små. Og, så det ble jo foreldre. Og jeg hadde en mor som var handicappet i 19 år. Så han far tok seg av, og hun var alltid til stede da. Og ellers så var det svigerforeldrene mine døde veldig tidlig. Så det var den generasjonen vi hadde. Ja, men dere feirer 17. mai nå oppe i Voldsdalen. Er det dere som bare må være med hver gang det blir til 17. mai? Nei, liksom? Jeg tror de gleder seg. Ja, det ja, det er liksom en selvfølgelig. Sånn. Det har ikke noe på å bli konkurrans, men en annen som vil sette i gang, men da sa han av min junior at nei, vi skal holde på tradisjonene. Så det blir det. Ja, hvordan er det der, Amund Emil? Nei, dette er nesten årets høydepunkt for min del, altså. Det er vel fire generasjoner som samles der oppe, med marengs og det som er. Tårnkake og karamellpudding og litt av hvert. Det blir ikke skikkelig 17. mai for meg uten å være en tur oppi der også. Nei, det er mye styr, mye å holde på med i forkant da, hvis det er fire generasjoner. Dere har passert 90 år, hvordan orker dere å holde på med ja, dette? Ja, vi starter alltid inn på Øvre Gravlund klokka 8, han Amund og jeg. Ja. Og den som ville være med av barna. Og det var jo en veldig flott start på dagen. Men de siste par årene har ikke vi vært. Ja, det var noen koronatider, og efter det så har ikke vi vært med på det. Det blir litt for travelt. Så ja, men det blir mye styr allikevel å åpne huset sitt for fire generasjoner, og det er jo en festdag. Hvordan orker dere å holde på med dette der? Vi har to døtre, ja. Støttespillere da, og heldigvis. Ja. Så nei, da, dette går veldig fint. Så det blir mer eller mindre et spleiselag, for det går jo mest på hjemmelag, og det er jo det som teller. Og. Så enn så lenge så går det, men vi lover ingenting til neste år. Ingen garanti, men dere må jo sitte på en del energi. Så at huset deres brant for 17 år siden, i 2005. Ja, 2005 det. Ja, og likevel godt opp i pensjonistalderen, så velger dere å bygge et nytt hus i stedet for å ta den enkle løsningen med å kjøpe en leilighet. Ja. Du må jo ha energi og pågangsmot. Ja. Nei, det var mange som sa. Vi hadde jo et hus nede på Borgenveien, som var fra broren min. Og hvis ikke dere bodde der, da sa han det på gamle huset. Nei, vi skulle opp igjen på fjellet. Og det er kjekkeste plassen. Ja, har ikke det vært lettere, Kari, med leilighet? Nei. Det var jeg helt sikker på at det er det. Og så sa jeg til han, men en ting er sikkert. Nå skal vi ha heis. Ja. Og heis, så den kom da. Ja, da. Tid for alt. Tid også for russefeiring. Amund Emil, du var russepresident for 6 år siden. Har du hatt medfølelse med russen nå, de siste 2 årene? Ja, det må man vel kunne si. Det var vel 6 år siden, men det var en vanvittig kjekk tid også.
Men jeg tror nå og håper det at russen tidligere år også, nå når det har vært pandemi, har i hvert fall fått kosa seg. Hvordan var russefeiringen din? Den var veldig kjekk. Det var vel 17 dager som man ikke vil glemme. Så det ser jeg tilbake på med et godt smil. Ja, for når du var russepresident for 6 år siden, så var du innom her, og du ble spurt hva du gleder deg mest til under årets russefeiring. Ja, høydepunktet for dere, Amund, disse dagene her? Nei, det blir jo kjekt å dra til Lillehammer. Det gleder jeg meg veldig til, nå til helga. Og så 17. mai-tog også, som jeg ser veldig frem til. Ja, og hvordan var det på Lillehammer da, og i 17. mai-tog, Amund Emil? Det var riktig nok slik at vi hadde vel en russebil som tok kvelden på vei til Lillehammer. Men bortsett fra det, så var det helt toppers. Riktig nok sliten i 17. mai-toget der. Kom ut på ettermiddagen der. Så slåkna han også tidlig. Men det var noe man sent vil glemme i hvert fall. Ja. Nå sitter jo besteforeldrene dine ved siden av. Dette er 6 år siden, så nå er alt foreldre. Var det noe russen fant på så du var med? Du har jo alltid russeknuta. Man har vel det, og det er vel ikke slutt på heller. Det var vel litt skøyestreker vi fant på. Absolutt. Uten at du vil si noe. Ja, det tror vi holder. Kari, du har ikke vært russ, men Amund, du var... Såkalt grønnruss var vi altså, for vi gikk 3 middel den gangen, så vi var valget hva vi ville gjøre. Ja, det var mange farger da. Ja, det var mange farger, og vi gikk jo samme toget da. Ja. Hvordan var russefeiringen den gang da? Veldig beskjeden i hvert fall for grønn russ, men jeg vet ikke hvor det er russ. Ja, nei, det var ikke noe særlig sånn. Jeg var russ i 48. Og du vet den tiden, disse årene rundt her, så drev russene og reiste rundt og malet på vinduer til folk, og vi andre skulle ut og se hva de hadde funnet på. Og minnet mitt fra denne dagen, det er at... Vi holdt på og malte på vinduet til en kjøpmann i Ålesund. Og forsynet med han, han anmeldte oss, han likte ikke dette der. Og politiet kom og hentet oss. Og vi ble sittende oppe på politistasjonen i Løvenvoldbygningen i sikkert en 2-3 timer før vi fikk steppeløs. Så dette, det var mitt store minne fra min russetid. Du kan si, nå har det gått så lang tid at du kan si hva kjøpmannen det var. Nei, jeg tør ikke si det. Visste du om det her, Amund Emil? Historien har jeg vel hørt tidligere, ja. At han har noe på rullebladet. Ja, det har jeg vært innom. I dag bruker jo russen millioner av kroner på russebusser og på russefeiringer. Ja, men du har jo jobbet med tall hele livet ditt. Regnskap og revisjon. Ja. Og hva sier en mann som er glad i tall og økonomi når du ser sånt? Det er helt... Med oss var ikke det snakk om en krone. Neida. Vi var venner, gode venner i russen og så på toget. Og det var jo 2 tog den gangen. Det var et barnetog, og så var det sånn folketog efterpå. Så, nei, jeg synes det er helt utenkelig. Jeg forstår ikke det. Men nå så er det inntrykk av at det ikke er snakk om at jeg skal begynne å motarbeide dette med russebuster og sånne ting. Ja, og det er i hvert fall fokus på det, og ja, kanskje det stans området har vært tenkt omkring det. Begynner å snu litt. Ja, men Emil, du jobber jo med økonomi i Nordea. Hva var budsjettet ditt når du var russ? Det var ikke så høyt, altså. Vi jobbet jo en god del dugnad, så jeg tror det kom på en... Er det riktig nok lenge siden, så tallet sitter ikke helt i ordet. Men det var ikke så dyrt, altså. Det var ikke det. Hva tenker du da når du ser russebussen at det er 1 000 000 og 2 000 000 kroner? Nei, jeg tenker egentlig ikke så veldig mye om det. Det er jo at... Et Østlandsfenomen som også kommer til Sunnmøre, slik jeg har forstått det. Jeg tror det er mye dugnadstimer også som ligger bak. Og det også skaper jo et samhold for den russegruppa.
Men at det har blitt dyrt, det er det vel ingen som helst tvil om. Nei, og det er jo på 17. mai vanlige folk får se mye og mest av russen. Da. Men når får du den store nasjonalfølelsen? Det er når jeg står i sentrum på 17. mai og hører korpset spille og ser flagga vaje. Da er det nasjonalfølelsen virkelig slår inn. Og som sagt også når vi er oppe i Voldsøsbakken med bestemor og bestefar her, da er det 17. mai. Er det 17. mai så gir det sterkeste nasjonalfølelse, Kari? Ja, klart at det er 17. mai er noe for seg selv. Men for meg som minne, da er det 8. mai 45. Det er ingenting som overgår. Det begynner med lenge siden. Ja, det gjør det, men du sitter. Fordi du opplevde så mye forskjellige ting under krigen, så brente seg inn. Og jeg var jo i 9 år når krigen begynte, fra 9 til 14. Og du måtte komme inn hjem klokka 7 om kvelden. Da ringte kirkeklokka. Da skulle alle hjem innenfor dørene. Og vintersdag så var det jo mørkt. Og vi kunne gå på hverandre. Og derfor så hadde vi et sånn selvlysende merke som vi hadde på jakkeslaget. Og for å unngå å støte mot hverandre på gata. Så sånn var det altså. Det var ikke bare spøk. Nei, hvordan opplevde du 8. mai da? Jeg vet ikke om jeg sov fra 7. mai om kvelden når jeg så flagget til 8. mai, for da var det var ut, og det var jubel, og det har jo vært sagt efterpå at vi frydde oss når de nazisterne de ble jo geleidet inn på politikammeret da. Ja. Og det er jo ikke bare morsomt å tenke på at vi frydde over sånne ting, men det gjorde vi altså. Det er ikke noe å legge skjul på. Det var full glede. Når så du flagget første gang da? Ja, det var 7. mai om kvelden. Når jeg kom fra en venninne som hadde bursdag da, kom buss ned i Kippevikgata og gikk oppover Storgatbakken. Og så flagget som var lagt ut på altanen i Rønnebergshuset. Nordstjerne. Nordstjerne var. Ja. Og utover altanen der lå dette store norske flagget. Det var en opplevelse jeg aldri kommer til å glemme. Få litt følelse av hva du snakker om det. Ja, helt. Den så er ingenting som overstiger det også. Det har gått å vente på det i 5 år. Så det var toppen. Jeg kan huske 17. mai så sto jeg nede i hagen vår. Og så på andre siden av gata der bodde han sogneprest Opstad. Og plutselig så kommer han springende ned og ut på fortauet, og så ropte han, jeg skal ut og ringe, og full fart ut i kirka, og da begynte kirkeklokken. Det var sånn vi begynte. det var frigjøringa. Det var for den 7. mai om eftermiddagen, eller litt ut på kvellinga. Ja, da. Men var det noe, kan du huske dere noe fra 17. mai-feiringen under krigstida da? Det var ikke snakk om. Men 17. mai og i 1945, det var jo artig. Det var, der også hadde de 2 tog. Et barnetog og et folketog. Og jeg kan godt huske, jeg sto på trekanten inn på Stolebakken, og der kommer det til toget ned, og blant annet han Joachim Rønneberg, de var akkurat kommet fra England, stram og stilig, flott og elegant som vanlig. Og en del andre av disse her som hadde kommet hjem med Vira, som lå ned på Kippevik-torget. Og så var det heimefronten der og flere. Ja, så de rakk 17. mai? Det var 17. mai, ja. Ja, men hva med 8. mai da? Har den beholdt den posisjonen den hadde i grunn? Du flagger alltid 8. mai.
selvfølgelig 17. mai, men 8. mai også er vanlig flaggdag. I hvert fall hjemme hos oss er det vanlig, og jeg ser naboene også. Er det enda viktigere nå å markere 8. mai, sett i lyset av krigen i Ukraina? Ja, i hvert fall ikke det noe avtagende. Det gjør jo sitt til at du holder på, og denne freden, den håper vi får bevare i vårt land. For jeg husker under krigen, eller like efter krigen, så tenkte jeg, ja, nå er det fred. Jeg håper i hvert fall at det blir fred i 20 år. Og så strakk du 30, 40. Og så nå, kan du tenke deg hvor mange år det, og så skal den begynne nå nede i Ukraina. Det er så grusomt at du kan ikke forstå at noen vil det. Nei, det er viktig å holde på tradisjonene, og en av tradisjonene i Ålesund på 17. mai, det er vel Heibergs mannskor, ja. Som synger på avholdshjemmet. Ja. Der skulle du ha vært i år. Hva du kan si? Der skulle du ha vært og sunget i år, men du har vite på det. Ja, nei, jeg har ikke stemme lenger, så jeg sluttet vel for en 3-4 år siden, for min del. Men det var jo en fantastisk tid for alle 17. maierne. Der sto vi på avårshjemmet og sang svenske drikkevise. Men, og fullt hus, gratis, men fullt hus hver eneste gang. Så det var en veldig fin tradisjon. Ja, hva betyr 17. mai for Heibergs mannskor da? Ja, da vi får opptre. Ja da. Hva betyr Heibergs mannskor for 17. mai i Ålesund da, tror du? Det har blitt en tradisjon. Ja, det blir en tradisjon, og det er i hvert fall fulle hus hver 17. mai til stor glede. Blir det litt synging oppe i Voldsdalen da, på det? Nei, ikke noe lenger. Men alltid når vi hadde selskap før i gamle dager, så sang vi. Vi sang bestandig. Jeg har sluttet med det, Kari, å synge i selskap. Nej, vet stämmen den blir rusten med år så ja. Men för så sång vi och sång och dans och det var väldigt vanligt vi gjorde så med vänner en kväll. Men vad så viktigt det på det stället och vi var inte helt kärresta när vi var ute i alla fall men jag snackade med dig på telefon om men så frågade hur länge har du varit gift egentligen? Och då måste du börja tänka lite grann. 69 år. Vi har vært sammen i 76 år. Ja, vi var sammen i 4 år før vi gifte oss, og vi gifte oss i 53. Så, og datteren vår kom 2 år etter. Ja, og det var i Sverige. Det betyr jernbryllup, det. Neste år. Ja, det er kanskje det. Jeg har ikke sett efter. Hvis vi lever. Ja. Har dere feiret mange av disse store bryllupsdagene? Ja, vi har feiret en del av dem. Ja. Det har vi. Vi liker å feire. Det gjør vi. Ja. Både da, dagene våre og bryllupsdagene våre. Så vi møtes slekt og venner og har det hyggelig. Da samler de storfamilien og venner. Og venner, ja. Jeg er glad i det. Absolutt. Ja, det er det. Ja, jeg må bare spørre, for det er sikkert flere som lurer på det. Husker dere når vi traff hverandre første gang? Ja. Du husker, men ser det ut som... Ja, jeg husker noe... Nei, jeg er ikke helt sikker. Du, Karin, vet du... Du gikk nå der og skulte opp. Ja, da, vi gikk... Jeg gikk jo til byen, og hun satt opp i parkgata og så i vinduet. Og skulle komme opp og... Kom opp! Nei, det er sak. Ja, ja. Ja, ja. Dere har i hvert fall kjempegodt i lag, og dere er en del ute og reise også. Ja, mye ute og reise. Ja. Ja, det har vi vært så, spesielt efter brannen. Da var det jo en fin anledning å reise nedover Europa og kjøpe det vi ville ha tilbake igjen med kristallglass. Jeg trives i hverandre selskap gjennom så lang tid mot hva som er hemmeligheten bak det? Hva skal til? Hvorfor har dere lykkes? Nei, det er... Ja, litt toleranse. Ja, og ærlig. Ja. Ærlighet tror jeg det er veldig mye. Du vet hvor du har hverandre.
og så kjefter vi av og til. Vi er jo ikke alltid enige. Nei, det skal gå. Men før sola går ned, så prøver vi å... Vi lar ikke sola gå ned over vreden, som de sier. Jeg synes det er noen gode råd, Amund Emil. Absolutt. Det er veldig mange gode råd. Og dere er noen flinke til å nyte livet også, begge to. Det er absolutt. Så det er mye, mye gode råd, og mye man kan lære der også. Det er ikke tvil om engang. Ja, hvordan nyter dere livet til hverdags da? Nå har Amund begynt å lage middag, og det har han holdt på med noen år. Og det setter jeg veldig stor pris på. Ja, jeg lager vel med. Om ikke det er 6 stykker sånn som vi var, 4 barn og oss, men det er deilig nå å bare få han servert. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja. Da er det jo 17. mai om litt. Dette er jo selvfølgelig et opptak noen dager før. Blir det en fantastisk dag oppe i Voldsdalen? Ja, jeg håper det. Og vi avslutter alltid med konserten, som er 6:30. Symfoniorkester. Nasjonalkonsert. Nasjonalkonserten, den har vi alltid avsluttet med. Den begynner 6:30, og der er vi på plass i denne 17. mai-en også. Nå er ikke det boblet i det glasset her, men blir det boblet i glasset på 17. mai? Det kan du være helt sikker på. Ha en riktig god 17. mai og en fin feiring i Voldsdalen. Takk for det, like så.